Hvorfor hoppa ikke du i trappen min, kompis? Hæ? Hvorfor? Nei! Jeg skulle trappen! Så jeg fighter som bare det. Det går kjempebra. Jeg kommer til endgame, det er 6 spillere igjen. Jeg er en superstor fail og ender opp med 7 HP! 7 HP! Klarer jeg å vinne her, eller klarer jeg ikke å vinne her? Det får i hvert fall vente å se med til i endgame. Husk å bruke North Window i itemshoppen og legge en stor tål opp. Så får du kose deg utrolig masse med denne spennende og spektakulære videoen. Oi, ok. Herlig. Der var han, vet du. Kjempe. Der er. Hvor mye... Hvor mye mats er egentlig du har samlet opp, kompis? Hvor mye mats er du har samlet opp? Ja, ja, altså, du kan godt stykke av. Det går fint. Kom igjen da. Hei! Ja. Oi. Sorry. Sorry, nå er jeg som er dårlig. Beklager, nå var jeg som var veldig dårlig. Sorry, det var ikke meningen. Jeg skulle ende der litt rannet fortere enn det jeg gjorde akkurat der, men jeg kødda til. Det var ikke meningen, men sånn gikk det seg til. Dessverre. Jeg som har så store forhåpninger på det minigun her var så mye bedre enn den egentlig var, hæ? Jeg sprayet jo som en idiot, jo. Og det fungerte ikke. Tok litt av den skade 19, den avstanden der. Ok, den er fair, den er helt klart sånn. Men jeg hadde litt mer vending, altså, hæ? Jeg hadde. Vi gjør alle folk sånn her. Jeg orker ikke å bære på dere skammen der. Giddit, greiene dine. For jeg hadde vært i spøkels. Første cirkelen har kommet. Den har ikke begynt å komme en gang eller. Over 35 spirer igjen. Det er sant det blir sånn evighetsmarsj. Det er siden at nå er vi hele mappet. Hele mappet jeg liksom. Jeg er så gæren i høvet at jeg kommer til å gå crazy uansett om jeg så lykke. Jeg kommer til å bare utfordre som bare det. Kjente jeg var skikkelig boy, dog. Spesielt i matchen her. Vet du, jeg bør større spille bingo, ass. Her har vi airdrop, og så har vi en lama rettatt med hva som skjer, da. Hva i alle dager? Ok, vi kjører sånn her. Hvis jeg blir snipet nå, så legger jeg meg ned fortsatt til i min ugrie, men jeg håper jeg ikke at det ikke skjer. Og det gjorde det ikke. Amen! Halleluja! Vi fikk faktisk gå med, så. Noe som jeg hoppet på. Ja, det er nydelig, ass. Det er så nydelig. Noen som vil skyte meg. Noen som vil skyte meg. Jeg kaller det. Nei, det skjer ikke. Med flaks min i dag, eller med min lykke, så skjer det ikke i det hele tatt. Den skal bare få til å stå der og bare sånn kose seg litt rannet, mens jeg tar også nytte meg og bruke kyste her nå. Ok, greit, vi bytter ut. Sorry, beklager. Jeg er glad i det sørte igalen, men... Eller hand cannon, sånn det heter her i Fortnite. Men nå, så gir vi... Ok! Altså, jeg bør seriøst, jeg bør begynne å be til Gud eller noe sånt, altså, for det her er seriøst helt sjukt. Hva i alle dager er det her for noe? Hei, hei, hallo, hva skjer nå? Ikke ødelegg bygget min da. Det der er jo den vakreste mesterverket jeg noen gang har laget, jo. Dere ødelegger dere, kompis. Åh, vi trapper en. Kom da. Det var en type her, da. Hvorfor hoppa ikke du i trappen min, kompis? Hæ? Hvorfor? Nei! Jeg skulle trappen! Åh, søren klype fader Jakob. Jeg så ikke hvordan jeg gjorde det der. Ingen banning i hele tatt. Fytti katta, jeg er genial, ass. Jeg er seriøst genial. Hva du ser være med? Åh, fristelsen er stor, hæ? Fristelsen er stor. Skal vi ta den her, eller skal vi ta den andre? Fristelsen er så stor. Jeg digger den her. Vet du hva vi gjør? Vi gjør sånn. Og så ser vi å ha det bra til deg. Og så gjør vi sånn som det her. Digg ass, hæ? Deilig. Ja, vi skal opp, folkens. Vi skal opp. Vi må bare... Altså, ikke det hast, altså. Bare bruk den tiden din. Jeg kan godt bare ligge her, da. Skal vi se, beveg oss litt på oss. Bare rulle oss litt den, ja. Nei, der, ja. Det er kjempebra. Nydelig. Altså, et perfekt spill, folkens. Finnes det virkelig? Finnes det? En grunn hvorfor det heter spill, ikke sant? Ok, skal vi se her nå. Jeg må komme opp med seriøst den beste masterplanen i hele verden her nå. I midten så har vi det høyeste punktet her nå. Det regner med er det her. Men i midten av sirkelen så har vi den der.
Den her er vel den største, eller høyeste punktet, men det er midt opp med sirkelen. Det her er vel det største innenfor her, eller så er det den her. Men vi får se egentlig på hvordan det eskalerer seg. Nå er det 10 sekunder igjen til stormen kommer og beveger seg inn mot hit. Jeg er veldig gira på å begynne å ta ut folk med en gang, ass, men som dere ser så er den så ekstremt stor. Vi har 13 spyrer innenfor her, hver 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, ikke sant? Aner jo ikke på hvordan spyrer den er. Det kommer godt være til en liten noob som står gjemme seg akkurat der sånn. Ei, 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 oi, oi. Nice. Jeg kjenner en ball her også. Jeg kjenner ballen. Jeg kjenner ballen. Kødde med drømmen, eller? Hvem som har sluppet deg ut av John Wick, hæ? Hvem er alle deg som har sluppet deg ut? John Wick. John Wick. Ikke lek nå. Ikke lek nå, ok? Nå må vi fokusere på gamet, ikke sant? Fokusere på hvor vi er. Kan ikke du drive og stikke av, vet du, for meg? Det går ikke. John Wick klarer ikke å stikke av fra Nordavind. Det er fysisk talt umulig. Dere må ikke fortelle noe sånt, men jeg kjenner John Wick, og han er litt av en skyr. Han har lært den beste. Oh my god, hei! Hvorfor... Ok, hva fikk det til å komme til den konklusjonen der, kompis? Hva i alle dager fikk det til å nå frem til den konklusjonen der? Snipe, faktisk. Åh, Nordavind gjør litt nighties. Men, beklager, du får trekk. Hei! Hei til deg også. Ja, greit det. Greit det, helt greit. Hei, jeg har det. No, God, please, no! No! Hei da. Og da signorer vi en av meg. Og da signorer vi en av. Fy flate, det var intens. Jeg hater når det er flere folk her. Ha det bra. Goodbye, baby love. GG. Virkelig. Jævlig bra spilt, kompis. Det var dritbra spilt. Jeg vet ikke helt om det er som bør ta den der, eller... Nei, jeg vet ikke. Godt spilt. Veldig, veldig godt spilt. Jeg skal ta en stående pluss for den. Jeg tror han der er farten for toppen der, og av oss. Boom! Åh, yes. Herlig. Digg, ass. Da får vi fått skjold også. Sykt nice. Og en legendarisk. Spørsmålet her nå er på hvor mye trenger jeg egentlig. Hvor mye har jeg bruk for gliders? Og det tror jeg ikke jeg har bruk for i det hele tatt, hvertfall når det er en egen. Virkelig, det tror jeg ikke. Det der er overraskende, ass. Ah, det er drykk!
Wow! Wow! Virkelig! It was at this moment he knew. He f***ed up. Major F-up, da. Kom ned, da. Kom ned, da. Slutt, å, dere her. Å, fy flate, ass. Jeg skjønner jeg ble skikkelig sliten. Jeg var raskere enn raketten. Jeg var raskere enn raketten. Lyssnet til det, da. Hvem er det som har zona? Hvem er det som har zonen? Glem det. Vinner i lotto, ikke sant? Hvor sjukt gikk det der? Det er helt sjukt, ass. Grave, han døvde fra fallet der. Det skal han ha. Det går helt fint. Men fy flate, ass. Virkelig. Velkommen til evighetskampen, kompis. Hva kan det være bare noen meds og sånne her? Han der kan umulig ha mye liv enn, ass. Virkelig. Gutt er krutt ivrig, gutt er krutt ivrig. Har du meds? No, you don't. Kompis, jeg har 7 opp igjen. Jeg har 7 HP igjen. Jeg har 7 HP igjen. Det er seriøst spektakulært det der, ass. Har jeg vært en scrimmatch, så har jeg overhovedet ikke hatt sjanse på å ta ut de folkene her. De har vært mye mer svett, de har vært mye mer intens. Men fra jeg fucka det opp med å skyte den raketten der og ødela for meg big time, så klarte jeg seriøst å clutche dere her ved å henge på tredje personet. Bare liksom tredjehjulet ditt forhold, liksom. Bare, det var akkurat det jeg gjorde en game her nå. Nei, men i alle fall, fikk sikkert av Victor og Laren. Det er dritfett. Tusen takk for å se på videoen. Husk å legge en stor tommel opp, ta og legge en kommentar i kommentarfeltet. Og gjerne å abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det. Snakkes fra. Ha en utrolig fin dag videre. Ha det. I'm proud.